Oset 2146. En liten mann, passe fylde. 60, 65, 70 og omtrent. Så høy. Lurer på om hun kan få potetene dine. Du burde ikke gi dem bort. Hvor er vi? Ja, det kan du spørre om. Jeg var nettopp ferdig på post, jeg. Jeg har rapport og skulle ringe meg i skyttegrava. Tok jeg feltjakken over hodet? Plutselig så var jeg her. Du har nettopp kommet, ikke sant? Jeg vet ikke. Nei. Du er for reis med potetene. Du til å ha vært der særlig lenge. Hvilket nummer har du? De henter deg på nummer. Siste nummer var 2146. Liten eldre kar, ikke sant? Du er 2148. Det er snart din tur. Ryktene sier at det er på masse drap. Men og barn og kvinner, de bryr seg ikke. Det er som om... Så du den der? Noen sier at de har sett folk bli kastet rett ned i... Det er veldig mange rykter, og det er ingen som vet. Og jeg har jo ikke noen nummer, så jeg får heller aldri vite det. Ja, noen har tall, og andre ikke. Nesten som svidgummi og lavendel. Det pleier å lukte sånn når det mye aktivitet i gangen. De sier det at blodet koagulerer med alt som hele kroppen blir til gelé. Gelé kan det ikke. Det bare blir liggende. Du skjelver, og de får tak i deg uansett. De får tak i alle med nummer. Snart din tur.